akvareller, bilder, som dannet en slags frise inne i velvet. Og det er da en fortelling over både livet og historien, og om det å jobbe som kunstner, samtidig som det viser kunsten til Trond Einar. Og den eksperimenteringsviljen som en har, og det å kunne ta inn det tilfeldige, for eksempel da det ene som var ifra atelierolvet, eller det to, det viser den prosess. Ifra de tidlige jobbinga, der det er veldig lite, da du skal raskt på golvet, og til senere, når det er, der har prosessen virkelig pågått. Trond Einar, han har med blant annet et selvportrett i korsting. Det er collage, tegninger, veldig komplekst i uttrykket, de små kvadratiske bildene. Alle sammen er på 20x20 cm. Og sur viser da til, det er ikke kaos, men det er den kunstneriske ryddeprosessen som pågår i det du skal gå inn i arbeidet ditt, starte det, så er det klart det er mye som må sorteres bort på alt det her som omgir oss. Å komme inn i det selv, og da har han samtidig tatt med det som omgir oss. Så den der tosidigheten der, både det indre og det ytre, som også er omgitt av, og spesielt Trond Einar. Trond Einar lanserer samtidig en veldig fin bok, som heter SUP, Fortellinger, billeduttrykk. Så her er det da refleksjoner, og det er gjengitt en del på de bildene og de sekvensene, for det er inndelt de sekvenser. Den vil jeg signere her i dag, og han har bedt meg da om å takke Robert Kori, som har stått for omslaget. Og Ann-Kristin Tvakkestad, som har lesekorrektur. Det er en veldig viktig jobb i forbindelse med et bok. Så Steffen for å holde ut. Steffen for å holde ut. Trond Einar, han har også i likhet med Kåre vært med å utvikle et billeduttrykk. Og for henne så er det akvarellen. Han har da hatt forskjellige verv knyttet til det, blant annet president i Nordisk Akvarellselskap. Han er mye benyttet som foredragsholder og kursleder, blant annet på Nordisk Akvarellmuseum på Kjøln i Sverige. Nå skal vi ta et todagers akvarellkurs her i Kunstbanken, senere i september. Det heter Back to Basic. Og der er det Trond Einar som skal lede en gruppe på 10-12 kursdeltagere igjennom. Og det er fremdeles plass, jeg tror det er 3 plasser ledig, hvis det ikke er. Trond Einar, sammen med Robert, så driver Natthagen galleri i Løten. Og nå har han flyttet til Julusdalen i Hernes. Han bor i skogen i stillheten, og jobbe også med stillheten i likhet med Kåre. Så det er veldig mange likhetstrekk, faktisk. Selv om uttrykket er forskjellig, så er det mye likhetstrekk i tematikk mellom Trond Einar og Kåre Nordvik. Så Trond Einar, solferd kommer.